Altså, noe av det verste som kan skje på sjøen, ja. Det å bli sjøsjuk. Hvis du blir sjøsjuk, så klarer du ikke tenke klart. Det faktisk farlig. Du kan dø av det. Å bli sjøsjuk? Nei, du kan dø av det at du blir faktisk så apatisk, ja. At du klarer ikke å tenke. Og nå skal vi ha en konkurranse som spyr sist, eller? Ikke noen konkurranse, men vi skal teste og se om du tåler det. Anniken, gi gass. Da det viktig å fokusere. På hva da? Nei, altså, du må tenke på det å bli sjøsjuk i båt. Ja. Kan være farlig. Nei. Å, sa hva jeg lager. Du! Skal du smake på min? Nei, jeg vil ikke. Kom igjen da! Nei, fy. Å, fint lys. Og du skal være kaptein? Ja. Nei, nei, nei! Nei. Stopp nå! Nå spyr jeg. Nei, ikke gjør det! Ja, gjør det. Ja, men da må vi stoppe da. Vær så snill. Stopp. Ah. Shipboy! Fy faen! Jeg stikker bort til Julius, ja. Du, kaptein Lærvind. Hvordan skal du kunne styre? Ja, men tenk om kapteinen blir dårlig, så skal du ta over roret. La meg komme hjem. Hva sa du? La deg komme hjem. La meg komme hjem til mamma. Det var en bra start på seilasen, da. Det her var ikke gøy. Jeg trodde det skulle gå bra, for du ble så stille plutselig. Ja, og tror du det var for...